Hva løsningen i Midtøsten? Det Jesus. Han løsningen. Og hvor finner vi løsningen? For løsningen veldig tydelig i Første Mosebok. Og der i Første Mosebok, i det 32. kapittel, har du løsningen på hva som skal skje i Midtøsten. Du kjenner til hvordan Jakob, denne luringen, han lurte velsignelsen og førstefødselsretten ifra sin bror. Han måtte rømme fra farshuset. Men så det sånn med Herren at han plasserte han hos en annen luring, hos Laban. Og så det sånn at jeg har jo vært pastor i mange år. Jeg har vært en del steder som pastor, og da har du av og til hatt en del eldstebrødre som av og til kunne være litt vanskelige. Da har jeg sagt, kjære Gud, nå sliper du meg skikkelig. Så hvis du sier du har en vanskelig sjef på jobben, så må du bare takke Gud for han driver og sliper deg. Det sånn han jobber med oss, vet du. Du klar over det? Så hvis du sier han der vanskelig å jobbe sammen med, så får du løfte blikket og si, Herre, nå sliper du meg godt. Og det var det han måtte gjøre med Jakob. Og der hos Laban, så kjenner du til hvordan han slo seg opp. Han fikk Rakel og Lea. Alt dette jo interessante bibeltimer. Og han tjente i 14 år for det, og så tjente han i 6 år for budskapen, 20 år til sammen. Og hva skjedde? Jakob kunne bare vært der nede. Men Jakob kjente en lengsel. Det var ikke der han hørte hjemme. Han skulle tilbake til landet. Og når du kommer opp der i nord, oppe i Basan, oppe i Golan, så det mye jøder fra Argentina. Og mange av de sier, vi hadde det jo så godt i Argentina, men vi kjente bare at det var noe som dro oss mot vår egen vilje. Så ble vi liksom dratt, og nå vi kommet hjem. Vi på rett sted, sier de. Og det var dette Jakob opplevde. Men han stjal seg fra svigerfarsen, og tok med seg alt det han hadde. Og så skjer det at Laban setter etter. Og det ikke bare komme på kant med svigerfar. Det kan være ille med svigermor, vet du. Men skal du høre. Hva skjer? Jakob og Laban hadde et oppgjør. Og så skjer det at de laget en steinrøys. Og det en interessant bibeltime, for denne steinrøysa et bilde på Golgata. For Laban skulle ikke dra til Jakob med ondt i sinne. Da skulle han legge det der ved steinrøysa. Jakob skulle ikke dra til svigerfar med ondt i sinne. Da måtte han stoppe der ved steinrøysa. Overviktig det å legge ting ned ved Golgata. Og så finner du det fine. Når Jakob da har tatt farvel, så kommer de der ved Jordandalen, ved Jaboks badested. Og da det at Jakob sender budskapen av barna, kvinnene, tjenerne over, og så blir han igjen alene. Den kvelden kommer Gud, og så strider han med Jakob. Og de kjemper hele natten. Når morgenen gryr, så roper Jakob ut, «Jeg slipper deg ikke», roper han, «før du velsigner meg». Hva det Gud gjør da? Da tar Gud fatt i hofteskålen på Jakob, og så vipper han den ut av ledd. Og da blir Jakob halt. Han kommer inn i et avhengighetsforhold. Da sier Gud til Jakob denne morgenen, fra i dag av du ikke lenger Jakob, men ditt navn Israel, som betyr den som kjemper med Gud. Når Jakob da drar over Jaboks vadested, da det en sønderknust, den ydmyket mann, hvor all stolthet brutt ned. Og så møter han det neste. På andre siden av elva får han greie på, bror den på vei med 400 soldater for å ta livet ditt og alt det som ditt. Hva gjør Jakob da? Han blir redd og sender gaver. Men når Esau møter disse gavene, dyrene, spør hvem dette fra. Det fra din bror. Renser det ikke. Ri videre. Og når Jakob får øye på bror sin,
Og denne hæren på 400, da faller han til jorda. Løfter blikket. 7 ganger kaster Jakob seg ned. Den 7. gangen, når Jakob løfter blikket, da står Esau rett ned han, og han kikker rett inn i Jesus sitt ansikt. Hva sier Jakob da? Når jeg så ditt ansikt, bror, da var det som en sånn engels ansikt. Hva skjer med Esau? Som har vært full av bitterhet mot bror sin. Som den arabiske verden er i dag. Jesus står med 400 krigsfolk, klar til å ta Jakobs liv og alt han eier. Hva skjer? Esau springer bort, tar tak i bror sin, drar han inn til seg. Og jeg tror de sto og gråt og omfavnet hverandre. Se for deg denne krigshæren på 400 mann med våpnene klar til å utrydde alt Jakob hadde. Og der står lederen deres og omfavner broren de skulle ta livet av. De skjønner ingenting. Det er det som skal skje den dagen hvor jødene skal ta imot Jesus som sin Messias. Hva står det i Åpenbaringsboken 1? De skal gråte sårt over ham. Det blir ikke halleluja, hendene i været. Det blir sønderknuste hjerter som den dagen vil rope. Og det sønderknuste hos dette folket, det vil smelte sine halvbrødre som har på agendaen vi skal ta livet deres. Men det sønderknuste skal åpne hjertene. Til slutt skal jeg ta deg med nå til Joel. Og der i Joel så står det noe som jeg tror er veien for oss å gå som kristne, som menigheter. Og vet du hva det står der i Joel, det 1. kapittel, vers 13? Kle dere i sørgeklær og klag. Hvem er det som skal gjøre det? Dere prester, menighetsledere, pastorer. Gå inn og sitt hele natten i sørgedrakt. Vers 14, tillys en hellig faste. Hvorfor det? Vers 15, nære Herren, Herrens dag. Kapittel 2, Herrens dag den kommer. Og så sier han videre der, i vers 12, vend om til meg hele deres hjerte med faste, gråt og klage. Og så sier han vers 13, sønderriv hjertet, ikke klærne. For du vet, de drev jo og rev klærne når de skulle vise de sørger. Vend om til Herren deres Gud, for han er nådig og barmhjertig, langmodig og rik på miskunn. Og han angrer det onde, står det der i vers 13. Og så sier han i vers 17, og når jeg leser det, så kjenner jeg noe av nidkjærheten som vi trenger som Guds folk i dag. Mellom forhallen og alteret skal prestene, Herrens tjenere, hvordan skal vi stå? De skal stå gråtende og si, Herre, spar ditt folk. Overgi ikke din arv til vanære, så hedningen får herske over den. Hvorfor skal de si blant folkene, hvor er deres Gud? Da blir Herren nidkjær for sitt land, og han sparer sitt folk. Vet du hva? Dette trenger vi som Guds menighet. Ydmyk oss og rop i denne tid om nåde for vår nasjon.